med siste kuren. Northug starter en lang spurt. Hvem er best til staket, Kirjokov eller Northug? Og så hiver han seg inn foran Jønsson. Side om side med Nikita Kirjokov, som har to meter på Northug. Northug gir alt han har inne på oppløpet her. Man kommer ikke fram til Nikita Kirjokov, som glipper litt. Men det blir russisk seier. Det blir sølv på Northug i nok en VM-sprint. Han tar sølv og får en fin åpning på VM, men det er Kirjokov som nå også er verdensmester. Og så blir det ikke svensk medalje.